mest populære norske YouTube-stjernen. Og for noen år siden så prøvde han å få en platekontrakt. Det var han ikke i nærheten av å få. Og årsaken til det var en hippo. En hippo som dere vet det farligste dyr i naturen, men det også det dummeste dyr i næringslivet. Det står for the highest paid person's opinion. Og da ofte sjefen, og som dere vet, sjefen tar ofte feil, og en sjef i et plateselskap, eller i alle, sa at Pelle K, han burde ikke få noen platekontrakt, for han kunne jo hverken synge eller spille. Vel, det syntes ikke blant annet innbyggerne i Japan, så Pelle K har nå 700 000 abonnenter på YouTube. Alle videoene hans har stort sett en million seere eller flere. Og han tjener betydelig mer penger på en måned enn det alle platesjefene i Norge tjener i året til sammen, og ville ikke tatt en platekontrakt om han fikk det slengt etter seg. Og det klart at for platebransjen, som kanskje den mest konservative bransjen som noensinne har eksistert, så det en tid for disruption som har kommet over dem. Jeg klikker og klikker, men jeg kan klikke her. Sånn. Skal vi se. Det må jeg bli over på denne her. Sånn er det. En gang ble jeg introdusert i Grieghallen i Bergen, og da sa konferansieren: neste foredragsholder trenger ingen introduksjon, vi lar teknologien tale for ham. Og så ble det helt mørkt. Følte at 600 mennesker måtte gå ut og ta seg en røykepause, mens vi brukte da en halvtime på å finne ut at jeg hadde tråkket på kabelen på vei opp på scenen og kuttet internettforbindelsen til Grieghallen. Nå prøver jeg å klikke igjen, og der kommer vi til neste slide. I Google så er jeg så heldig at jeg noen gang får treffe noen ganske oppegående folk, og jeg tror de mest oppegående jeg har truffet er noe som heter Singularity University. Det er en gjeng med innovatører, selvlagde milliardærer og professorer og doktorgradinnehavere, som har tatt på seg rollen å utdanne den neste generasjonen til å håndtere problemer som ingen av dagens ledere er i nærheten av å hele tatt kunne fatte. For de mener at vi nå står foran en forandring og en teknologisk utvikling som er så enorm at dagens spesielt politiske ledere, men også næringslivsledere, ikke har mulighet til å kunne gjøre noe med det. Vi pleier å si at når vi er ute og snakker med næringslivsledere, så sier vi ofte at i dag har vi den mest kompliserte og vanskeligste dagen så langt i noen næringslivsleders liv. Og alle vi sier det til, de er sånn, ja, nå er det vanskelig, og for meg, og så videre. Men faktum er at i dag er også den letteste og minst komplekse dagen som noen næringslivsledere kommer til å oppleve så lenge de lever. Og for de som synes det er veldig ubehagelig, så er det bare en eneste oppfordring, og det er get the hell out of the way. Og disse som jobber der i Singularity University, de sier at innen 10 år så vil 40% av alle Fortune 500-selskaper være borte. Det er ikke så mange Fortune 500-selskaper i Norge, det er vel 2-3 stykker. Men hvis vi tar de 500 største selskapene i Norge, så tror jeg ikke det er noe bombe å si at 40% av de også vil være borte i løpet av ganske kort tid. Samtidig så ser vi at gjennomsnittlig Standard & Poor 500-selskap i USA har gått fra en levealder på 67 år i 1920 til en levealder på 15 år i dag. Og Google er allerede 17 år, hvilket vil si at vi allerede nå begynner å bli et gammelt selskap. Mange av dere drar sikkert kjensel på dette. Det er Pont du Gard i Sør-Frankrike. Det er en bro eller en akvadukt som ble bygget i 34 år før Kristus. Og skulle frakte vann til Avignon for romerne. 1784 år senere så ble denne broen bygget. Det er Westminster Bridge i London. Og jeg tror det er ikke noe sånn, du trenger ikke mye fantasi for å si at brobyggekunsten på en måte har gått i arv fra far til sønn, for det var dessverre bare fedre og sønner som bygget broer i stein på den tiden, mens kvinnene bygde andre broer.
I hvert fall her har det ikke skjedd noe som helst på innovasjonsfronten på, på nesten 2000 år. Og så det en professor på NTNU som heter Carl Klingsheim, som, som jeg lytter mye til. Han, han sa noe spennende her om dagen. Han sa at vi den første generasjonen på 100 000 år som ikke har noe å lære av våre foreldre, bortsett fra etikk og moral. Og det litt spennende. Men det jo litt sånn at jeg kan ikke ringe min mor på 86 og spørre hva hun tror, eller hvor viktig programmatic buying kommer til å bli for internettmarkedet det neste året. Ikke sant? Hun vet ikke hva internett engang. Hun har ikke visakort engang. Så, så her, ikke sant? Mens vi på en måte har betalt folk for å lære opp neste generasjonen, vi sender folk på universiteter der professorene har lært alt de kan, av professorer som igjen har lært alt de kan, av tidligere professorer, og vi har satt oss selv i en situasjon der uansett hvor du har studert, så alt du har lært fullstendig utdatert i det sekundet du går ut av den institusjonen. Hva slags folk skal vi da ansette når vi leter etter folk? Jo, vi trenger ikke å se på nødvendigvis hvilken skole du har gått på, eller hva du lærte på den skolen, men det eneste som interessant hvor flink du til å tilegne deg ny kunnskap? Hvor rask du til å lære nye ting? Og hvor villig du til å være med på forandringer, og ikke minst til å initiere forandringer for å kunne lede bedrifter fremover? Så hva du har lært uinteressant. Jeg så nylig gjennom læreplanen for medieplanlegging på BI. Nå i 2015 var fremdeles ikke ordet internett nevnt. Det sier kanskje mer om BI enn andre steder, men poenget uansett hvor du studerer, så det du har lært fullstendig irrelevant, og det eneste som teller, det at du i stand til å lære. Så her har vi da folk som har lært av far og bestefar og oldefar og så videre, og så kommer vi da til vår generasjon som da ikke har noe å lære av våre foreldre, og så blir broen sånn som det her. Og her har de da tydeligvis ansatt de rette menneskene, som har vært i stand til å tenke selv, vært i stand til å forandre seg. Gjør du ikke det, så ender du fremdeles opp med sånne broer. Greit nok. På MIT så sitter det en kar som heter Andrew McAfee, og han en fremtidsforsker, han innovatør selv, og han sier at når historien skal skrives om innovasjon, så det ingen som kommer til å skrive noe annet enn kanskje en liten fotnote om det som skjedde før 2015. Dere kan gå inn på YouTube og høre på hans foredrag, og på TED for den saks skyld. Det utrolig inspirerende, og særlig for de av oss som ikke rakk å kjøpe hverken Google-aksjer, Facebook-aksjer eller Tesla-aksjer, så er det håp, fordi han sier at det først nå det starter. Han spår at vi står nå ved et veiskille, der det vil være en eksponentiell vekst av teknologisk utvikling i årene som kommer, som vil være helt enorm. Han sier at våre barn vil oppleve større teknologisk utvikling i løpet av en uke enn det våre foreldre opplevde på et helt liv. Og for mine foreldre så var det liksom bilen, flyet og telefaksen og så internett rett før de gikk av med pensjon. Dette blir ukentlige opplevelser for våre barn. Og han bruker denne fortellingen her om sjakkbrettet som en analogi. Han sier det at for 1500 år siden så ble sjakkspillet oppfunnet, og keiseren av Persia, han syntes dette var så spennende at han kalte inn oppfinneren for å gi han en gave. Han sa, du kan få velge hva du vil, for du har forandret livet mitt. Sjakk er et fantastisk spill. Tusen takk, sa oppfinneren. Da vil jeg gjerne ha et riskorn på rute 1 og to på rute 2 og det doble på rute 3 og så videre. Jøss, sa keiseren, det var jo ikke all verden. Ikke bare du smart, men du en ydmyk herremann også. Og lite visste han da at på rute 10 så det 510 riskorn, som nok til et lite måltid. På rute 32 alene så det 2,1 milliarder riskorn, som dere ser her. Og på rute 64 så vil det være mer riskorn alene enn det som skal til for å bygge en kopi av Mount Everest i ris. Og mer ris enn da menneskeheten har laget gjennom historien. Det eksponentiell matematikk. Noe keiseren ikke kunne noe særlig om, så det var en ting å gjøre, kappe huet opp finneren og beholde risen sin selv. Men poenget, om det sant eller ikke, spiller ingen rolle, men poenget at det han sier at vi fremdeles, altså la oss si at vi klatret ned av trærne her for 100 000 år siden, og så gikk det noen år, og så lærte vi å lage ild, og så gikk det noen titals tusen år til, og så lagde vi hjulet,
Og så kom vi til 1850, ikke sant? Den industrielle revolusjonen, og da var vi kanskje på rute 20 eller noe sånt nå. Men det nå vi begynner å komme over på den andre siden, den, altså del 2 av sjakkbrettet, hvor det begynner å gå up and to the right. Og det nå det begynner å bli spennende. Jeg skal begynne å avslutte snart, men hvis vi tar alle de teknologiske problemene med betraktning, så har jeg 10-15 minutter til, tenker jeg. Så, men poenget her, det som først og fremst vi vil være med å forandre, det forretningsmodeller, ikke bare teknologi. Jeg tror vi står foran en tid nå hvor vi ser aktører som Airbnb, som selvfølgelig har snudd opp ned på hotellmarkedet, og som gjør at Vilrika og Radisson og Choice eksisterer om 10 år. Ikke hvis de fortsetter som de har gjort nå. Det tror jeg kan garantere. Vil verdens mest korrupte bransje, den samlede taxibransjen i hele verden, vil den eksistere om 10 år? Hvis vi har Uber og masse andre aktører som dem? Det har jeg sterk tvil om. Jeg tror denne type disruption vil komme inn i finansbransjen, den vil komme inn i forsikringsbransjen, og den vil komme inn i reiseliv, og den vil komme inn i dagligvarehandel og alt. Så spørsmålet ikke om noen kommer til å disrupte det du driver med, det bare spørsmålet om hvem som kommer til å gjøre det, og når de kommer til å gjøre det, eller om du kommer til å gjøre det selv. Så med det, så siste slide. Snoop Dogg har akkurat investert i en Uber for Weed startup, som da kjører hasjen hjem til deg i de 13 statene i USA som har tillatt marihuana. Så det ingen grense for hvor bra dette her kan bli. Så med det, så takker jeg for meg.